Ja, altså det jo et alvorlig problem dette med prostitusjon, i hvert fall i den dramatiske formen det har i Thailand. Til dels er jo ille, uansett hvor det måtte forekomme. Det er en lang kultur for det der, og det har kanskje litt sånn ufortjent rykte, fordi at i omfang så er det ikke så stort som man skulle tro, det er målt opp mot eksponeringen det får. Men i denne historien så er det relevant, fordi det er jo to ting her. Det ene er at Ellies mor har jo en bakgrunn fra dette prostitusjonsmiljøet i Bangkok på begynnelsen av 70-tallet, når det var masse amerikanske soldater der i Patpong som var der for å blåse ut mellom slagene i Vietnam, for eksempel. Selv om Patpong som forlystelsestrøk da, i Gåstein eksisterte lenge før det, og det er like mange thaier som vestlige som benytter seg av dette her, så følte jeg at det var en på et tidspunkt så vokste dette opp som en kontekst jeg ville ha med i bøkene, at moren hadde en sånn bakgrunn, og nå var de der. Og da var det helt naturlig at hun blir konfrontert med dette. Så er det en annen ting, og det er at den startscenen i boka, der hvor det er en kvinne som hopper fra en bro. Dette skjer jo på første side, så det er jo ikke noe dødere å fortelle det. Det er faktisk noe jeg opplevde selv sammen med familien min. Så den scenen er skrevet mer eller mindre nøyaktig slik vi opplevde den, men Ellie var der selvfølgelig ikke. Den episoden stoppet med at kvinnen aldri kom opp av vannet igjen, som hoppet. Så hun tok etter all sannsynlighet livet sitt. Men jeg tenkte at dette er et bilde på Bangkok, og hvor hardt samfunnet i Thailand kan være. Det er et hardt samfunn, fordi du har ingen, på en måte, du har ikke noe sikkerhetsnett, sånn som vi har. Og det preger jo livet til folk, at de er på en måte nødt til å klare seg i mye større grad selv enn vi som er så heldige å bli født her. Så jeg synes det var en interessant kontekst å skrive krimhandlingen i. Men jeg har spunnet videre på en skjebne som, jeg vet ingenting om hun som hoppet som vi så i sin tid, men jeg har spunnet videre på en skjebne jeg tror kan være realistisk. Og måten jeg har researchet det på er rett og slett å lese rapporter fra forskjellige organisasjoner som har jobbet med prostituerte og AIDS-rehabilitering og tilbakeføring av unge kvinner som da skal tilbake til landsbyer og sånt nå. Så jeg baserer skildringene der på egentlig allmenn tilgjengelig vitenskapelig materiale, og har satt det inn i den konteksten som er mitt fiksjonsunivers da. Mm.